Hvorfor er vi her i dag? Vi er her fordi vi skal reklamere for Grefsenrevyen 2010. Reformasjonen heter den, og vi skal ha PR-stunt, gå oppover Karl Johan. Hvordan skal dere fange folks oppmerksomhet? Nei, vi skal ikke gjøre så veldig mye spesielt, men vi skal... Vi har denne fantastiske plakaten som vi har laget, og så skal vi ha på oss munkekapper, fire av oss. Og så skal de bare, skal vi gå i sånn tog, og skal vi dele ut plakater og flyers og sånn. Hvorfor skal folk gå på Grefsenrevyen i år? For det er den beste revyen. Vi har 60-årsjubileum, ja. Og det har vært en av de bedre revyene i veldig, veldig mange år. Tror dere at dere kommer til å, hva skal vi si, sette standarden for revyer for neste år, for eksempel? Selvfølgelig. Det må være målet. Ja, hva er målet da? Målet er å få flest mulig til å komme og se Grefsenrevyen, selvfølgelig.